Ingen som kan ta min posisjon. Det er fordi det er ingen som er så heldig som meg. Du var en sesong igjen. De andre var bare teddybjørnen rundt deg. Velkommen til Gullsnutten 2019! Aldri vært så nervøs. Jeg vil ikke opp på den scenen. Når min kategori blir ropt opp, så dunker ikke hjertet lenger. Nå skal jeg på God sommer Norge, og så skal vi synge Bli med sangen live. Jeg tror egentlig det at jeg har postet min kropp av børn på grunn av en usikkerhet. Og vinneren er ... Tenk på hva som ville skjedd hvis noen gjorde bedre. Det skal mye til. Vi skal reise til Kautokeino for å filme et TV-program. Send oss tidsplan, så skal vi få til noe. Vi må planlegge programmet først. Sami åtta skåla, ja. Nei, jeg tviler ikke. Jeg vet at det går bra. Come on, Ryan!